og velkommen til en ny uke her på Daily Vloggers TV. Denne uka så har vi Animal Week, eller Animal-uka. Nå så skal jeg vise dere en skuddsikker måte på hvordan dere kan få dere et dyr. Denne metoden her brukte jeg når enten den første eller den andre iPhone kom ut. Jeg hadde så lyst på den. Det var noen andre venninner som hadde den, og jeg hadde så lyst på den selv. Og da var jeg i det kreative hjørnet og var fast bestemt på at jeg skulle få denne iPhone-en. Og ja, jeg fikk den til slutt. Så jeg tenkte at jeg skulle vise dere denne metoden, hvordan jeg fikk en iPhone, bare med hvordan dere kan få et dyr. Som egentlig er den samme metoden. Ok, så det er kun to ting du trenger å gjøre for å få dette til å bli vellykka. Den første tingen regner jeg med at dere allerede har gjort, det er å spørre foreldrene dine deres en gang om dere kan få et dyr. Og da regner jeg med at de sa nei, hvis ikke så hadde dere kanskje ikke sett på denne videoen. Så, den andre tingen, det dere skal gjøre, og den tingen jeg gjorde når jeg skulle få meg en iPhone, det var å lage haugavis med post-it-note-lapper. Og jeg har skrevet opp masse sånne post-it-lapper, eller ikke, det er bare 50 år. Men, tingen er at i stedet for at jeg maste masse på mamma om jeg kunne få iPhone, og liksom, da hadde hun blitt drittirritert hvis jeg bare spurte mamma, kan jeg få iPhone nå? Kan jeg få iPhone nå da? Nå da? Sant? Så hadde hun blitt drittirritert. Så da tok jeg masse postlapper, og det sto jo selvfølgelig noe annet på de postlappene. Så det jeg gjorde med alle postlappene var at jeg tok dem, og så hang de opp på baderomsspeilet. Og vi har et ganske sånn stort speil, så jeg dekket hele det speilet med sånne postlapper. Og mamma begynte å lure på hva jeg gjorde på badet, fordi jeg var jo der i evigheten og skrev postlapper. Men jeg kom ut, og så gikk jeg og la meg, og hun sa godnatt med meg, og sånn som det. Og så hørte jeg at mamma gikk ned på badet, og hun var, hva har skjedd her, og alt sånt som det. Så våkna jeg neste morgen, og jeg fortsatte å spørre mamma, kan vi gå og se på iPhone nå? Og hun bare, vet du hva, du kommer ikke til å slutte å mase om dette her. Vi får gå og kjøpe en ny telefon til deg. Og ja, det var... Og det var den historien om hvordan jeg fikk meg en iPhone, og hvordan dere kan få dere en hund. Jeg sier ikke at denne metoden kom til å funke, men det var sånn at jeg fikk meg iPhone. Så ja, det var jo veldig stas, det var skikkelig gøy og alt sånt det. Så jeg anbefaler virkelig å prøve denne metoden her. Så jeg håper dere likte dette tipset her, hvordan dere kan prøve å få dere et dyr. Og siden det er Animal Week denne uka, så hadde det vært super kjekt om dere tok et bilde av dyret deres, hvis dere har et, og lagt ut på Instagram, og så hashtagget DailyVloggersTV, sånn at dere kan se dyret deres. Jeg kan vise dere hunden min. Kom! Kom her, fysinger! Kom her! Åh! Må du komme her? Så dette her er min hund, dette her er Tinka, og hun er en golden retriever. Hun er ikke særlig glad i kamera, sånn som det. Så det var alt for denne uka her. Jeg håper dere likte denne videoen. Hvis dere gjorde det, så gir jeg en thumbs up. Send til Tinka. Og så snakkes vi neste uke. Ha det godt! Åh, lurer du på hva jeg holder på med nå? Bli! Nå, ok. Se da. Hun ligger oppe meg, og jeg har hatt hår i munnen. Er planen din også å ligge oppe meg resten av dagen?